Fyrstikke, kulepenn, takk! Hei sånn, jeg er PK, og ved siden av meg så sitter... Lea, hallo! Og Lea, du er jo en ekspert på teknologi, i alle fall forhold til meg. Du er jo superrask til å skrive meldinger ved å bruke den mikrofonknappen, men er det mulig å bruke den også på en PC? Null problem. Jeg bruker det masse når jeg gjør skoleoppgaver, for noen ganger synes jeg det er bedre å snakke enn å måtte skrive alt sammen, og det er jo kjempelett. Ok, dette her er du nødt til å vise meg. Først lager jeg et nytt dokument, og så finner jeg dikterknappen, altså den som ser ut som en mikrofon. Trykker på den og snakker i vei. Her kan du se at det funker som bare det, punktum. Det er bare å snakke i vei, så skriver du masse tekst på veldig kort tid, punktum. Er ikke dette kult? Spørsmålstegn. Og så må du trykke på mikrofonen for å stoppe, punktum. Men må du si punktum og spørsmålstegn sånn? Nei, maskinen gjør det av seg selv, men det er greit å øve seg, så jeg sier det alltid. Ja, det er vel sånn at når man dikterer, så er det litt annerledes enn å snakke. Man kan vel si en setning, ta en pause for å finne ut hva man skal si, og så snakke videre? Ja, det er jo lurt. Du trenger jo ikke å si alt på en gang. Og PK, husk at du må øve deg, fordi det er litt uvant i starten. Jeg skjønner jo det at når man blir god på dette her, så går det jo mye raskere enn å skrive. Og så ser jeg det at PC-en skriver jo uten skrivefeil også. Så det her er jo helt genialt. Dette her må jeg faktisk begynne å bruke. Prøv å si noe da, PK. Ok. Trykker jeg her oppe. Ja. Hei alle sammen! Utropstein. Nå er det på tide med et heftig eksperiment, utropstein. Bra, PK! Du klarte det! Man kan bruke munnen til mer enn å prate, nemlig å blåse flammer. Og i disse rørene her sånn, så har jeg puttet et pulver som kommer fra en plante som heter kråkefot. Det er ekstremt brennbart. Er du klar, Lea? Ja. Se hva som skjer nå. 3, 2, 1. Den var heftig. Ja. All right. Nydelig. Da er det på tide med en liten konkurranse. Hva er det som går raskest? Er det å skrive for hånd, eller er det å diktere? Vet du hva? Jeg har fått et bilde av mora di med litt forskjellige ting på. Vi skal si navnet på så mange ting som mulig på 15 sekunder. Og mens vi gjør det, så skal vi bli kastet bordtennisballer på. Her er det en hel haug med bordtennisballer som blir kastet på oss. Er du klar, Lea? Ja. Ah! Bamse, vannflaske, kopp, solbriller, fyrstikker, kulepenn, teip, hosak, ballong, kulepenn, teip, hosak, ballong. Hvordan var det? Det var... Det funket ikke så bra. Det funket veldig dårlig. Shampooflaske, så deilig fisk, hjelp, aske, nei og nei, skrev du. Eller sa du. Jeg trodde du skulle si alle de tingene. Det betyr faktisk at jeg vant. Og nå er det jo sånn at når man skal diktere, så er det kanskje smart å ikke bli kastet bort en spalle på. Og så må man øve seg ganske mye. En passende tapepremie er at taperen må rydde opp alle bordtennisballene. Jeg går og spiser ris. Med diktering er det enkelt å skrive mye tekst på kort tid, og du trenger ikke å tenke på hvordan ordet skrives for at PC-en eller mobilen eller iPaden skriver det for deg. Så, det du trenger, let etter mikrofonsymbolet i det programmet du skriver i, og snakk i vei. Og husk at du må øve litt, da. Er du snart ferdig, Lea? Nei!